Skal vi gå videre da, eller? Ja, gå videre. Ja. Nå er det vel flytoget, BM 71. Oslo-trikken. Det blir jo aldri med på noen ting. Det blir mor. Altså, jeg kan ikke. Jeg skal kjøre siste turen over til Bergen i morgen tidlig. Ja, men Stinesen blir med han. Han skal kjøre Dovrebanen i morgen. Ikke sant? Kom igjen, da. Har du bestilt en maxitaxi? Vi har bil ute. Ta trikken. Gå ut og venter. Det er strengere etter flyvemaskinen. Det er 1789. 1789. Er det øverst, eller? Er det øverst? Nei, jeg tror jeg har gått fra tobakken. Ja, det er ikke noe problem. Og kiosken rundt hjørnet den har åpnet bestandig. Men dørkoden er 1789, og så må du trykke litt ekstra hardt, for det er noe galt med den. 1789? Ja. Og så er det helt øverst, og det står Røhmer på døra. Skal jeg ta den så lenge?